Hej. Spørg du mig lidt? Ja. Nu skal jeg. Må det blive brun? Au. Ja, jeg må ha litt blått. Det er veldig blått, da. Må du bare passe på at du spør igjen. Du. Hallo, så Irene, du blir ferdig. Irene, se her. Se der. Se her. Sør, du vil litt som hjelp. Bare. Ja, jeg tenker litt som hjelp. Ving. Sitt av meg. Hva? Vete. A ver, Musa, Kimi, necesito la camilla, rápido. ¿Cómo lo damos? Arriba, ¿no? ¿Eh? ¿Avisa? Dos, tres. Bien, ¿el brazo? Claro. Un poco. Así que, help here. Tres, ¿vale? Uno. ¿No? Vale, venga, vamos a cargarlo. Venga, a ver, Patrick, ¿cómo está de contratos vitales? Cuidado. Es ni que vaya. Bueno, es un poco de rato. Jeg må jo røre hvis jeg skal hjelpe. Du hadde jo sammen. Ja, ja. Sånn, ja, jeg skjønner. Greit, får vente her til å komme tilbake, da. Ja. Vi må hjelpe oss, ser du det? Ja, jeg snakker da, Jesper. Hello, we need some help here with a person. Come on. Hello, we need some help here with a person. Hva er det du driver med? Jeg kan ikke være. Du må vente til de kommer. Ja, men jeg må gjøre noe. Vi må vente.